Hallo, hallo, folkens. Velkommen tilbake til ny level 1 Elden Ring stream med Svensen, med Rune og med Nick. Level 1 med level up. Hell to the yes. Ja, hva skal du levele opp nå da, Svensen? Ja. Med så mye, da fikk du masse runes. Sånn. Elden Ring. Level 1. Så ja, da tenker jeg vi bare fyrer i gang. Prøver hvis vi gjør av dagen. Dette er bare kun, den streamen jeg kunne ikke starta på bedre tidspunkt. Vi starter med fyrverkeri. Jeg har til og med en, liten cheese. Som jeg har lært meg. Vi skal drepe Radan legitimately. Det skal vi gjøre. Ja, fint. Jeg skal ikke få han til å faceplante, men jeg har funnet noe annet. Noe som veldig mange vil sikkert klage på med Radan, det det at han de pilene hans, i hvert fall... Oi. Det var jo med en gang, det. Det var med en gang. Litt øyeblikk. Technical difficulties. Du. Tar du nesten ingenting? Jeg aner ikke hva det men jeg ser dette er dyrt. Oi. Oi. Jeg blir gitt midt i dyst. Ja. Ja, det var litt hardt å begynne med, Radan. Nei, jeg lurer på om jeg faktisk skal stikke og hente utskinn. Jeg vil se hvordan den gjør. For denne her utskinn-katanaen, den er, altså, katanaen i seg selv er jo ganske digg i Elden Ring. Men det er... Den der, og den der, som gjør virkelig Uchikatana til noe helt spesielt. Ja. Oi, for det var mye damage! Der mistet jeg allerede boblen min, men... Hva da? Det er ikke sant, poster du damage og grep. Fy, det rakker da, se på Svensen! Midt i planeten! Apropos planet. Ja, hei. Sorry for at jeg reagerer så sent, altså. Ja. Er det noen dere skal ha fått han i hodet den før? For det har jeg fått. Det var veldig gøy. Har du? Bare sånn middelbart er bare det sånn. Oh, nei, det er ikke in potion. Det var physics. Nei! Jeg døde for jeg hadde feil flask. Death by drinking. Eller lack thereof, kanskje. Og så er det jo så støkk i den helvetes animasjonen nå, så det... Men det verste jeg opplevde i Elden Ring er jo det hvis du ikke har mana, og du prøver å skyte en spell. Ja, du bare står der. Da kjente jeg at jeg fikk... Da kom liksom alle de verste sadistiske tankene i hodet mitt fram. Det er sånn... De som har laget den animasjonen der, de... Da liksom brister på pinnen fra side til side, begynner å klø deg i hodet, ser til venstre og høyre. Det er sånn... Jeg tror ikke jeg kødder hvis jeg sier at det tar 5 sekunder før den animasjonen er ferdig. Ja, men det er samme Jesus, liksom, at det må du sjekke 2 ganger at den var tom, hvis du ikke fikk noe, liksom. Du liksom tar en chug, du ser ikke at det er noe, så derfor så heller du flaska opp ned, og så ser du inn din. Er det ikke noe der? Kanskje det funker hvis jeg heller den bort fra meg, liksom. Ja, hvis jeg heller litt hardere. Den fighten her er amazing, også. Ja, det er en av de kuleste fightespillene, det må jeg si. Åh! Ja! Hvis du også kan reagere 15 sekunder etter at det faktisk har skjedd, Svensen, så tror jeg... Og... Ja, da vet vi hva vi skal gjøre, ikke sant? Fader, altså. Ja! Nei, det var sånn. Imponerende, altså. Du tog den! Det føltes godt. Jeg må jo si at... Jeg ser på at du faktisk gjør det, liksom du tar den, venter i 3 sekunder. Ja! Den lille strekningen her kan være litt stygg. Han er de flyvende der, da. Ja. Så er det en mage i enden. Så det blir litt sånn wombo-kombo fra en annen verden hvis de får lov til å jobbe sammen. Jeg elsker de finne der. Når de klikker. Ja. Skal vi få en til å prøve å klikke? Det er så kult at animasjonen ender med at han bare ligger på siden på bakken. Vilkårlig action-musikk-klipp passer fint på den der. Som, Highway to the danger zone! Eller, let's Beyblade! Ja, det er spektakulært, forstår du det? Men det var det også. Det
Der tror jeg han pent og pyntelig bare sa, sett deg du gutt min. Det er ganske anvendelig den fysiks... Nei! Det der altså. Altså, vi så ikke Elsa på den. Det der er egentlig ikke lov. Nei. Seriøst! Altså, flere igjen vet du! Fy fader ass! Nei, nå greier jeg ikke mer. Det kan hende altså. At jeg tyrte faktisk å bruke Spirit Summons på han her hvis det går riktig ille. Ja, det ingen som klandrer deg for, Svensen. Han... Han ja. Ond. Altså, han kommer jo til å drepe meg med alt han gjør på et attack. Så det ikke det jeg stresset på, men det bare... Ja, det kan hende vi blir en stund. Der ja. Oi. Ja, det var også en uhyggelig discovery. Jeg gjorde faktisk mer liv med Utskatanen. Munnvel på han. Ja. Det sikkert fordi den nerfa base damage selv. Ja, altså det kanskje litt høyere level på Utskatanen kontra hva jeg fikk Munnvel til. Der ja, Flavors holder borte. Nei! Så bare Hæ? Hva? Det har jeg aldri sett før. Sånn det øyeblikk han var ferdig med et meal attack, så bare 1,80 han og skjøyte med hesten. Ja. That's news to me. Altså... Jeg hater de attacksa til den sentinelen her, spesifikt. Vanlig tree sentinel ikke så problematisk, synes jeg. Men de AOE-attacksa på den her bare sånn... Alt du har liksom slåss mot før gjør vondt, men så kommer han der og så gjør han så ekstra vondt. Han gjør nesten like mye vondt, hvis ikke vondere enn bossen i selve lane-delen. Den satt den, tenker jeg. Svensen, du tok han! Åh, jeg imponert, ass. Det her sterkt levert, Svensen. Nå jeg puls nå. Ble treffet en flammekule, og lightning, og faktisk overlever. Ja, fy trakken. Det er veldig, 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 Nå skal jeg færre til Meksiko. Skal jeg færre til Meksiko? Da skal vi jo til bossen i Leyndell. Kongen av Leyndell, King Morgott. Det en artig liten twist. Han jo strengt tatt ekstremt rask. Så jeg lurer jo strengt på hvordan det kommer til å la seg gjøre med den setupen her. Men den bossen her også kan bli interessant. Ja, du fortsatt bare level 1. Jeg fortsatt bare level 1. Ja, der var bobla bort alt, ja. Han slår så hardt. Gjør det. Han jo the first head lord, altså. En sånn der spam for å komme seg tilbake til fullt liv igjen, omsider. Ja. Det ikke dumt på stamina. Kan du bare slappe av litt? Han jo så aggressiv, vet du. Han jo kanskje den mest aggressive av disse bossene. Ja, ja. Jeg synes det en kul fight. Ja, kjempekul. Jeg vet ikke, jeg ser på kampen med litt mer aggresjon enn det jeg vanligvis pleier å gjøre. Fordi det er rom for error i de andre... Ja, det er akkurat det. I en vanlig play, tror jeg. Her sånn, så er det sånn... Damage. Nei... Så, jeg sømmer når du spoler det. Ja, ikke sant. Det som litt morsomt da, med level 1 run, at dersom jeg ikke hadde hørt... sånn at, altså, hvis det fortsatt var sånn, at Mimic Tear var sånn du ødela spillet, ja. Så er det jo helt meningslig på så. Hva er poenget med å sømne inn en ny level 1-karakter? Ja, fordi det vet jeg ikke om Mimic Tear har en stats av de nå. Ja, jeg tror den beholder levelet ditt og alt, liksom. Ja, ok.
Ja, nei, da har det ikke så mye for seg. Nei. Jeg så en ganske kreativ bruk av Mimic Tear om dagen. Det var ganske fiffig. Ok. Da går han inn i en fight og liksom summoner Mimic Tearen sin. Herregud. Med en talisman og liksom fullt gear og elpakka bare gir heals. Og så skifter han til de våpen han skal bruke når selv og kampen blir. Ja. Så flytt Mimicen rundt og kun healer han, han som slåss. Ha. Så det var en cleverie. Det kanskje en av de få tingene jeg har et lite problem med Elfring. Det det at absolutt alle fiendene i spillet liker å ha en combo breaker. Alle, absolutt alle fiender i spillet har hvertfall 7 attacks i en sekvens hvis du lar dem drøpe. Nå har du den her sjansen. Ikke ta jobben til karen nå, vær så snill. Han gjør alt det der. Nå går det så bra, Svensson, og så dør jeg. Ikke sant? Der satt den. Der satt den. Veldig bra, ass. Tenk jo. Ny talisman og greier. Var verdt det. Ja, det var absolutt det. Ja, hva skal du level opp nå da, Svensson? Ja! Med så mye, da fikk du jo masse runes, vet du. Masse deilig runes. Sånn, ja. Fin kutt. Jeg lurer på faktisk på om jeg skal gjøre et lite unntak fra regelen. Jeg sa det at jeg hadde ikke tenkt å sømme ned noen NPC'er. Ja, for jeg skulle spørre om det i sted. Er det ikke det kult å ha henne med? Jo, det er nettopp det. Som en del av pakka, liksom. Jeg gjør det ene unntaket her. Because it's nice. Kind of cool. Ja, jeg synes det også. Nå har du tatt henne, og hun spurte deg, kan du ta meg med hit, liksom? Ja, og så får hun ikke være med. Nei, og så snakket jeg. Og så fant jeg ut at, shit, jeg kommer ikke inn allikevel. Så her, vet du, Touch Golden sa, nei, men hvem har vi her? Det er Jagiba Melina selv, vet du. Mamma Melina, så du skal være så god og få lov til å hjelpe til å dra dette lasset, for dette blir ikke greit. Jeg husker jeg tok den på første forsøk på mitt vanlige run, men da var jeg også der til level også. Dette er også et veldig kult minne for meg da, fordi når jeg begynte å nærme slutten på det spillet her, ja. Så insisterte du, jeg var ikke vanskelig å be da, men du ville vel gjerne at vi skulle gjøre ting her i Coop. Ja. Så første gang jeg var her, så var jo det med deg. Ja, stemmer det. Og første gang jeg var her. Vi tok det var ikke denne, det var helt på slutten. Ja, fordi spoiler. Man skal tilbake hit igjen senere. Ikke at det var sånn kjempespoiler, vi er jo ved tre. Men ja, vi tok jo, vi prøvde oss på en av de siste bossene sammen. Og så var vi, skulle du si, i hverandre svære når vi tok faktisk siste bossen. Yes. Og så viser det seg at han het aldri Margit. Last of all kings. Det var Morgott. The last of all kings. Å herregud, du pappa, du drept meg allerede, ja. Melina! Og ja, shit, det tenkte jeg ikke på. Nå har jo han mye liv, han. Ja, foran det av NPC-sømmes også. Ja, samme regel for det. Det visste jeg ikke. Nei, du sterker han på med Melina. Takk skal du ha. Og vi jogger med på phase 2. Da er det Melina. Se på han mannen der, altså. Han her jobber jeg med. Jeg jobber med han fyren som spiller her. Jeg kjenner han godt, til og med. Hei. Det gikk bedre enn jeg trodde. Selvfølgelig, det hjalp å ha et meat shield som kunne ta litt aggro. Hun fikk jo til og med Margot. Der tok jeg til og med en kombinasjon, hørte du det? Margot. Ja, Margot. Fikk en til å knele et par ganger. Det var Amazing. Og 170 000 sjeler vi strengt tatt bare kan glane på. Ja, her får du også den beste talisman i spillet. Gjør det. Oi, ja, hvem var det? The Cat. Oh, ja.
Nei, altså, seriøst. Jeg har jo så lite liv. Drep meg da. Døde du ikke? Nei, jeg gjorde ikke det. Du ble en grab til en gang, gjør du ikke det? Ja, gjorde det. Ja. Oh, nice. Det var bare liksom, unnskyld meg, jeg har jo ikke liv. Hvordan kan du ikke drepe meg? Jeg tar jo til og med mer damage. Og så... Veldig. Ha. Dette var måten jeg kom meg dit på første gang. Første gang, ja. Første gang. Takk og lov, vi enda litt mer level enn det jeg har nå, men ja. Still. Det som er tingen nå er at vi tapp kartet. Du kan vise hva som skjer, liksom. Ja, skal vi se. Ja. Du kan ikke teleporte. Du kan ikke bruke graces. Du kan ikke dra derfra. Kan kommer ikke ut, og hvis, her landet vi. Heller, liksom. Og vi var her. Så, ja. Mm. Vi har blitt abdukta. Så må du finne en grace, og det er ikke bare bare. Nei, fordi bossen der inne er jo to sånne som nettopp stjal oss. Det gjør greit med damage her, da. Gjør det. Hvordan må vi begynne å rulle? Skru rulla. En hit in. Wow! Hæ? Jeg ble støttlokka, jeg. Vet du hva? Jeg snur om. Jeg går og gracer, og så tar vi langløypa rundt. Så hvis folk vil komme, så kommer det, og hvis det ikke vil, så det er også greit. Ja. Nå så du øynene inni hodet. Ja, det var veldig guffent, skal jeg være ærlig. Det var kjempegøy. Når noe kan liksom dandere til å bli borderline bodyhorror i noen som helst måte, da sitter jeg der og samtidig... Problemet er at jeg har jo så lite liv, at hvis han har endelig slått meg, så er det liksom... Når skal jeg ha tid til å heale? Da treffer han meg igjen, og så er jeg like lite liv igjen. Ja. Herregud, ass! Han spiller jo som en player. Det lar seg gjøre dette her, men jeg har ikke noe rom for å fuck opp. Den var fin. Nei! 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 Åh, igjen! Den helsekkes Bloodhound-steppen. For han får liksom den perfect angeren på deg, og du prøver å rulle vekk som en gærning, og bare, nei. Bryr meg ikke så mye om det. Faderulland! Didlatten deg! Nei, ett forsøk til. For nå begynner jeg faktisk å bli så sliten. At jeg merker jeg begynner å bli mer og mer sluggy. Nei. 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 Det var et hederlig forsøk. Jo, takk. Jeg kjenner jeg klarer ikke å holde hodet ordentlig kaldt. Jeg klarer ikke å studere han og bare ta det clever moves. Jeg har lyst til å bare løpe på og banke dritten ut av han, men hva slags backup-løsning skal jeg klare å gjøre det med? Ja. Så, det får bli neste gang. Men takk for følge, de som fortsatt er her fra start. Ja, det er nesten 200 fortsatt. Det er ganske ikke. Det er ikke gærent, altså. Stay tuned and until then. Have a good slog.